Her var det en liten grafikk til forestillingen Pang av Mayenborg. Her ser vi jo... Hva ser vi her? Hva det her, Per? Peres? Ja, Rolf Pang, altså her har Marius von Mayenborg gjort noe veldig spennende. Nå har vi hørt veldig mye om stykker som går inn i vår samtid, men dette her virkelig en drøy fiksjon da. Den har ikke noe med virkeligheten å gjøre. Hør det syke plottet han har kommet opp med. Her har det altså en hvit mann med et enormt maktbegjær som karrer seg opp i verden ved å tråkke alle andre ned, og som får lov til det ved skritt og skritt møte mangel på korrekt og mangel på kultur, kanskje til og med charmere folk i senk til han står der på toppen og finner ut, ja, jeg har jo aldri fått noen motstand på veien, jeg eier verden, kan jeg ikke bare rive den i fillebiter? Det jo altså så drøyt, fordi det ser vi jo overhovedet ingen spor til i virkeligheten. Det på en måte det store bildet, og det lille bildet så handler det om disse velvillige hjelperne til denne, la oss kalle han tyrannen, og de finner han allerede fra fødselen av, i sine kjære foreldre, og i kjernefamilien, og i familiens, ja, alle som surrer rundt denne lille nukleuset vi bygger våre liv rundt. Men det ingenting med virkeligheten å gjøre. Ingenting. Nei, altså jeg husker jo for eksempel i 2016, det valget til han der amerikaneren, som ja. Bare vant helt plutselig. Det jo noen paralleller her som urovekkende, og det her har jo premiere på nyåret, etter det valget, for eksempel, som... på en måte blir presset på oss som en virkelighet. Tror du forestillingen vil på en måte uansett måtte kommentere det som da eventuelt skjer i november? Ja, hvis Rolf Pang var her, så ville han sagt at det blir for smått. Altså, han, ja. Han er mye større enn sånne trivielle små valg. Så jeg vet ikke helt hvem du sikter til. Nei, jeg skjønner ikke. Nei, det var bare en tankespinn her. Men Pang transcenderer det da. Ja. Det er selvfølgelig mye kjekkere, morsommere, smartere enn de du måtte nevne der. Så Bartek som skal være med på det her, det her er jo en helt ellevild forestilling, selvsagt. Den er jo dypt tragisk og veldig morsom og veldig fysisk også. Men og det her vil du være med på. Du har jo vært på turné med Riksteatret nettopp. Jeg har det. Man får gratis hårklipp, og det viktig i disse dager. Det ikke noe kjimse av. Og mat, hvis nok har jeg hørt. Men nei, vet du hva? Jeg leste stykket, og jeg ble kjempeglad når jeg leste det. Det utrolig morsomt, det smart, det mørkt. Men samtidig så det ikke pretensiøst. Det ikke sånn, du føler det smart når du leser det, ikke sant? Men det ikke så veldig, altså det liksom, det er tilgjengelig. Og det likte jeg veldig godt. Og det frekt, og det en teaterlek over det. Og det synes jeg kan bli utrolig gøy å jobbe med. Ja, så altså, det har jo en sjokkåpning i med at til og med når han i mors liv, så har han en tvillingsøster. Det ikke plass til hun. Så han tar jo livet av henne. Nå det å være i mors liv også for Pang en mediebegivenhet. Og så langt under fake news du kommer. Ja, ja. Nei, han tar det som en selvfølge at alt han sier skal kringkastes, og at alle er selvfølgelig interessert i hva denne hvite mannen måtte mene. Ja. Og det trumfer på en måte alt da, kan man si. Ja. Fint ordspill der. Skjønner jeg ikke hva du mener. Nei, det er jo nettopp det. Det er ditt privilegium, det å ikke forstå. Da har vi altså rett og slett turnépremiere. På nyåret, altså 17. februar, i Arendal. Er det noe dere vil si til den som kommer på den premieren? Kom og se. Det blir dritbra. Ikke sant? Ja.